Gekko-ko, vær så god. Ja, det skal vi ordne. Sender igjen med en gang, jeg. Ha dem. Operasjonssykepleier til Drammen kommune fort som fy. Den er mottatt. Hallo, er det Andersen? Du må en tur på jobben, ja, du må jobbe skift. Enkel eller dobbel, eller trippel, sånn som sist. Ade, koko, ade, krokoko, ade, koko, ade, krokoko. Hallo, ade, koko, vær så god. Ja, det skal vi ordne, ikke noe problem. Hva var fakturaadressa, sa du? Oslo kommune, den er grei. Hadim. Faktura til Oslo kommune fort som fy. Ja, den er grei. Vikarbyrå er tingen, ja, bare si ifra. Vi jobber hele døgnet. Og doble regninga. Ade, koko, ade, krokoko. Ade, koko, ade, krokoko. Hallo? Dette er helseminister Anne-Grete Strøm. Dette er en automatisk telefonsvarer hos Adeko-ko-ko-ko-ko-ko. Vennligst legg igjen en pipetone etter beskjed. Takk! Når Helse-Norge sliter, ja, da stiller vi med lover og regler. Det driter vi jo i! Adeko-ko-ko! Adeko-ko-ko! Adeko-ko-ko!